Yes, i dag det bursdagen til Bubi og Bibi. De blir 7 år gamle, så da må vi jo selvfølgelig lage en kake. Let's go do that shit. Kakene til Bubu og Bibi. For deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjer. Den til deg, Bibi! Yippie! Den til deg! Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi greie. Dette din, Bubu. Den skal du ta. Du kan få den her, Bubu. Den. Den her din. Denne. Yippie! Klar, Bibi? Se på den! Her, Bibi! Den til deg! Hvor den? Du fant den! Hei! Jeg vil egentlig leke til Freyfri der.